Er dere egentlig klar over hva poesien har betydd for menneskene til alle tider? I tusenvis av år har menneskene forsøkt å uttrykke sine innerste tanker og følelser. Alexander, kan jeg få se på den boken? Nei, du må ikke. Jeg håper det poesi du befatter deg med. Men dere, det akkurat det er. Hør på notatene til Alexander. Jeg stygg som bare sorgen. Du vakker som en morgen. Berit, Berit, ler du av meg som ikke engang tør å si hei? Ja, Alexander, nå ikke bare Berit som ler. Og jeg sa, sorte maske. Han ler også av deg, Alexander. Jeg ler av denne boken, den forferdelig morsom. Legg den vekk. Den privat, den min, og den låst. Å, vel, ja. Det var jeg låst. Ikke rør deg! Rektor! Rektor, vaktmester! Inspektør! Hva er det hver som skjer? Sitt. Velkommen du som vi ser så gjerne. Han som en vind i mitt halvlange hår. Jeg elsket ham snart et helt skoleår. Han steik som en storm. Og en ordentlig bokorm. Og Gido var min, gikk du i kinn. Frøken Zacharias! Livet dikte jeg bare flott, men den som diter ut andre kan ha det så godt.